Min skole, en app for skole-hjem-dialog. Visma lanserer nå appen Min skole tilknyttet skyløsningen Visma Flyt skole. Appen gjør dialogen mellom hjemmet og skolen enda enklere og mer effektiv. Når foresatte laster ned appen, logger de seg på med ID-porten første gang. Aktuelle barn som er i skolen vil da komme opp automatisk, og dialogen med skolen kan starte. Min skole vil gi foresatte rask tilgang til informasjon, slik at de kan holde seg oppdatert på hva som skjer i deres barns skolehverdag. Med appen vil hjemmet kunne registrere fravær direkte, og skolen vil kunne gi foresatte informasjon om timeplan, lekser og aktiviteter. I tillegg kan både foresatte og skole sende og motta meldinger om forhold rundt barnet, som for eksempel ved aktiviteter utenom vanlig timeplan. Med Min skole gjøres informasjon lett tilgjengelig, og dialogen mellom skolen og hjemmet blir enda enklere og mer effektiv.